Swish, swish, bish. If I was your boyfriend, I'd never let you go. Mr. Bihama, come and hold on. We live in the street, don't know my street. They call him my boy, narkotika. Would you fuck me? Are you gay? Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag er det litt forskjellige greier som skjer. Jeg tester ut mitt nye Canon PowerShot G7X Mark II-kamera. Dette som dere ser nå er egentlig et vloggekamera, men jeg vil bare teste kvaliteten, så jeg tenkte hvorfor ikke gjøre det i denne videoen her. Gjerne skriv i kommentarfeltet hva dere synes om kvaliteten og så videre. For å teste ut det kameraet her, så har jeg bedt dere om å stille meg noen spørsmål til en gammeldags Q&A. Det er hyggelig. Jeg tror ikke jeg hadde vanlig Q&A på kanalen min på evigheter, og dere har sykt mange spørsmål dere lurer på, så la oss bare begynne med videoen. Det er fremdeles kjempemange, og det skjønner jeg, som spør meg om jeg fremdeles har lyst til å farge håret mitt rødt. Og ja, jeg kommer til å gjøre det. Jeg har to pakker stående rett der som stirrer på meg, og jeg har veldig lyst til å farge håret mitt rødt, men jeg er ikke 100% sikker på at jeg vil gjøre det akkurat nå, sånn at jeg venter til jeg får den der gutsen til å bare gjøre det, og da har jeg ikke fått den da. Har du kjæreste? Nei, det er sånn Nada som det går an. Jeg synes det er evig trist, for jeg har sinnssykt lyst på en kjæreste, men jeg er så kresen, og jeg blir veldig fort lei av folk når jeg prater med dem, og plutselig så finner jeg det ikke attraktive, og det er veldig slitsomt. Så det er noen ganger jeg lurer på om jeg er lesbisk, liksom, sånn helt seriøst. Men jeg blir så fort lei mannfolk, så jeg liker å si at jeg har for mye å gjøre. Så er det en her som spør meg om hvilket valgfag jeg hadde på ungdomsskolen, og jeg hadde fransk. Jeg valgte fransk i 8. klasse, men jeg hang alltid etter, sånn at jeg bytta til engelsk fordypning etter halve 8. klasse og ut 10. Jeg kan to setninger, det var de eneste jeg lærte meg, det var de eneste som satt seg fast i hjernen min, og det var je m'appelle og je habite, som betyr jeg bor. På et halvt år så lærte jeg meg to setninger. Wow! Klipper gjerne. Dette spørsmålet har jeg også fått en del ganger. Ok, ikke akkurat det spørsmålet her, men oppfølgingsspørsmålet. Og det er en som spør meg om hvorfor jeg fester. Men det jeg pleier å få høre mye er, hvorfor drikker du så mye? For det første så synes jeg det er kjempegøy. Jeg elsker følelsen av å være full. Jeg vet at jeg er dårlig forbilde når jeg sier det. Jeg elsker å ha høy musikk, danse, synge, ta en helt ut med gode venner, dra på byen, sjekke opp gutter. En annen ting som er grunnen til at jeg liker det så godt og gjør det så ofte, er fordi at når man drikker, så mister man alle hemninger, også alle tanker, alt stress, ja, all angst rett og slett. Alt blir borte, og du fokuserer bare på å ha det gøy. Det er selvfølgelig helt dritt å våkne opp dagen etterpå, og da er alt for verre. Men det er veldig verdt det den dagen. Jeg slapper av på en helt annen måte, det høres veldig feil ut. Og det høres ut som jeg bruker alkohol for en rømningsvei, og det gjør jeg kanskje litt også, men det føles veldig deilig for meg, og jeg vet at jeg har kontroll på livet mitt. Det er ikke noe sånn der, å shit, nå er det jævlig, nå må jeg gå og ta meg 3 øl, liksom. Så dere trenger ikke være bekymret, fordi det er noen som har sagt at jeg er bekymret for meg, og det trenger dere ikke være. Takk, ja. Det er ikke så enkelt å lage video i kollektiv med 5 mennesker som bare... Men ok. Det er en som lurer på om jeg ble mobba på ungdomsskolen, og det ble jeg, som alle andre. Jeg vil ikke si at det var en grov mobbing, fordi det var ikke så veldig mange som gjorde det. Det var en spesiell kid som jeg ikke kan fordra den dag i dag, som kastet meg i søppelbøtter, og som spyttet på meg, og som dro meg i håret, og som var skikkelig ekkel. Og så var det han, og så hadde han et par kompiser som var sånn som bare hadde bare litt sånn verbalt, liksom. Det var ikke noe mer enn det. Og det som er så sykt gøy, det er at jeg har fått serie på Dplay, og han jobber på Felleskjøpet. Der er lov til å være ekkel. Dette også er et spørsmål jeg får ganske ofte, og det er folk som lurer på hvordan jeg har blitt så selvsikker, fordi jeg var jo... Før så var jeg en veldig usikker person, og jeg turte ikke si meningene mine, og jeg var et lite lam som fulgte etter folk og bare turte ikke si noen ting. Jeg kan si at 10% av den jeg er, eller den jeg viser meg for å være, er et slags skall. Altså at jeg er ikke 100% selvsikker som det mennesker tror. Men jeg har det veldig i meg, og tingen er at grunnen til at jeg på en måte, noe av det er litt sånn småfake, er fordi at det hjelper meg å komme meg selv opp. Det er som å stå og se deg selv i speilet på en jævlig dag. Fy faen, du ser bra ut. Shit, du er kul. Du rocker. I dag skal det bli din dag. Og så hjelper det, og så får du en mye bedre start på dagen. Så det er litt sånn som jeg gjør av og til, at jeg bare gønner på litt sånn ekstra. Selv om jeg kanskje ikke mener det 100%. Men det hjelper meg å få mer confidence, og få mer, ja, selvsikkerhet, og litt den der gi faen greia da. Det er jo ikke det at jeg gir faen i alt og er dritselvsikker. Absolutt ikke. Men det hjelper litt på, det er som et litt sånn
sånn beskyttende skall, og jeg merker at jeg har gjort det her lenge, og det har hjulpet meg frem til nå. Jeg tror mye av den selvsikkerheten jeg har er fordi jeg har sett at ting jeg gjør går bra, og det skjer. Når man blir litt eldre da, i hvert fall fra mitt perspektiv, så tenker jeg veldig lite på hva folk sier til meg. Om det kommer en kommentar fra en person jeg ikke kjenner som sier at jeg er stygg eller at jeg har dårlige verdier, så betyr det, det går ikke inn på meg, fordi at jeg har alt på plass i livet mitt, så å si. Sånn at det er liksom ikke noe sånn, det betyr ingenting. Folk skal få lov til å mene akkurat hva de vil. Hvis de vil bruke sin tid på å skrive om meg, eller å skrive til meg, eller å snakke om meg, eller vær så god, det på en måte går ikke ut over meg, på en måte. Jeg lever fremdeles mitt liv 100%. Ja. Det er så mye bedre å være selvsikker. Fuck det, lat litt sånn da. Kjenn på hvordan det er å bare vrikke litt ekstra på hoftene. Men jeg tror at det å vokse opp har ekstremt mye å si. Ja, jeg har kommet i rett miljø. Jeg har kommet rundt mennesker som bryr seg om meg for den jeg er. Og hvis jeg har lyst til å komme ut av mitt bitch-ass bombshell og være tidenes babe en kveld med tettsittende klær, fordi jeg selv synes at jeg har en fin figur, så viser jeg meg frem. Fordi man er ung en gang. Lev for faen. Jeg vil ikke sitte på et gamlehjem, 80 år gammel, og tenke at jeg gjemte meg bort i all evighet på grunn av janteloven. Fy faen, for et trist liv. Hva i livet ditt har forandret seg mest etter du begynte med YouTube? Jeg vil si at det som har forandret seg aller mest er det at jeg blir kjent igjen på gata. Ellers vil jeg si at jeg har hatt muligheten til å bli plukket ut til Dplay. At jeg får være med på kule reiser. At jeg får være med å formidle sykt bra ting. Og at jeg har en viktig stemme da. Jeg kan bruke stemmen min til veldig mye fornuftige greier. Jeg gjør ikke det, men jeg kan begynne å gjøre det, jeg lover. Men jeg tror at det som har forandret seg aller mest er det at jeg blir kjent igjen på gata. Fordi at du er nødt til å ha en typ offentlig profil for at det skal skje. Og har du ikke det, så skjer ikke det, på en måte. Og det at folk har så veldig mye de har lyst til å si angående livet mitt. Ja, det tror jeg må være det. Kan du fortelle en av dine kleineste slash flaueste opplevelser på fylla? Ok, jeg satt og tenkte litt på den her. Fordi jeg gjør jo veldig mye klein på fylla, men jeg må plukke ut en. Så tror jeg det var når jeg og Markus og Isabel, jeg tror ikke det var noen flere, vi skulle i hvert fall hjem fra byen. Og under denne byturen her da, på et eller annet bar sted, så var det noen gutter som var litt sånn, de danset med oss, og de var hyggelige og sånn og sånn. Og så begynte Isabel å si sånn, ja, vi skal ha nash og la la la. Og jeg bare sånn, ok. Hun bare, ja, vi sier at det er hos meg, men det er egentlig hos dere. Siden Isabel bor litt lengre unna, vi bor ganske sentralt. Jeg bare sånn, hæ, skal du si? Ok, men vi har ikke rydda, vi har ikke gjort noen ting. Og så sier hun til de guttene bare sånn, ja, jeg har ikke rydda, altså. Og de bare sånn, ja, det går fint. Jeg bare, herregud, ok, greit. Hvis du sier at det er du som bor der, så er det greit, liksom. Og så begynner jeg å tenke oss litt om, og så var sånn, shit, fuck deg, vi gidder ikke det her. For det var bare de tre guttene, og så var det bare vi tre, og så var det sånn, det var så rart, liksom. Nei, fuck it. Så går vi ut, og så begynner vi å gå, og så bare sånn, shit, yes, vi klarte å riste dem litt av oss. Og så stopper vi ute, for å, jeg vet ikke helt hvorfor vi skulle gjøre det. Men så ser vi at de kommer bort, da, så vi bare, shit, de kommer. Så snur vi oss litt sånn her, og så begynner vi bare å gå sakte, men sikkert bortover. Så kommer de bort, og bare, hala, ja, skal vi dra på nash, da? Og så blir vi bare stående, eller Markus går litt sånn før, da, og så blir jeg Isabel stående, og vi bare sånn, ja. Jeg bare tenker, nei, vi gjør ikke, vi skal ikke hjem. Vi skal ikke hjem til oss, liksom. Og bare, ja, nei. Og så blir vi stående sånn skikkelig lenge. Vi sier ikke noen spesielle ord. Vi bare står der og bare sånn, ja, nei. Og så visker Isabel til meg, vi bare løper. Og jeg bare, herregud, vi kan ikke bare løpe. Nei, hva faen, vi er jo over 20 eller ingen. Og så jeg bare, vi kan ikke bare gjøre det. Og så begynner hun bare å løpe. Og så blir jeg stående igjen med de guttene. For jeg tenkte at hun bare kom til å snu seg. Jeg bare, nei da. Men hun bare løper. Jeg bare, men faen, jeg løper etter. Og vi bare løper og løper og løper. Hva faen? Så runder vi hjørnet og litt til. Og så står vi der og bare, yes, vi klarte å riste meg av oss. Og så ser vi at de kommer gående. Så vi bare sånn, herregud så greit. Å, herregud så greit. Jeg bare sånn til seg bare, hallo, vi må fortsette å løpe. Og bare, nei, vi kan ikke det. Vi må si unnskyld. Nå fikk jeg dårlig samvittighet. Lala. Bare, vi kan ikke gå tilbake og si unnskyld. Det er hvertfall teit. Og så sto vi bare og snakket. Litt grann sånn internt, bare sånn, vi må prøve å se opptatt ut. Og så går de bare forbi oss som om vi ikke eksisterer. Og vi bare sånn, ok, fine. Så de har skjønt at vi ikke vil ha nash nå. Ok. Jeg bare, hva faen er det her for noe? Og så blir de borte, så de runder et. Nei, og så står de kanskje 200 meter ved en bygning. På hjørnet av en bygning litt lengre frem. Jeg bare sånn, ok, men de bare står der. Hva skal vi gjøre? Vi må jo forbi dem. Vi bor jo borte der, liksom. Og så går vi bare, og så går vi forbi dem litt. Men så går vi over veien, så vi går på andre siden. I stedet for den siden de sto på. Går de liksom litt etter.
etter oss. Og så husker jeg ikke, vi var veldig fulle, og så plutselig ble de borte. Og så var vi på vei til sentrum. Så vi nærmer oss liksom Max og McDonald's og sånn. Og så blir vi stående utenfor der, og så ser vi at de går forbi oss igjen. Og så sto de og, lengre frem, så sto de og ventet på oss. Det var så, å herregud, det var en så sykt jævlig situasjon. Det var så merkelig opplegg. Jeg hadde aldri løpt fra noen på denne måten før. Isabel, you make me do some crazy shit, da. Det var gøy, da. Har du noen gang tenkt at ingen bryr seg om deg, er i en sånn periode, trenger hjelp? Jeg tenker egentlig det så å si alltid. Jeg vet at folk bryr seg til en viss grad, at de er glad i meg og de vil at jeg skal ha det bra. Men ikke til den graden at folk er villige til å kjempe for at jeg skal ha det bra. Det er vanskelig å forklare. Men så skjer det sånne småting som for eksempel min manager Marte har gjort. Hun kontaktet psykolog for meg på hennes fritid, sent på kvelden. Satt hun og sendte mailer, og jeg ble helt sånn, oi shit, hun gjør det her på fritiden sin. Og det er liksom sånne små greier som det at jeg begynner å få troen på at folk er villige til å kjempe for at jeg skal ha det bra, og det er en god følelse. For å være ærlig så vet jeg ikke hvordan jeg kan komme med noen tips. Men prøv å se etter småting som folk gjør. Prøv å se etter om folk lyser opp når de ser deg, snakker med deg, er genuint interessert i å høre om hvordan dagen din har gått, og så videre og så videre. Prøv å se etter sånne smågreier, for du trenger ikke nødvendigvis få store gaver, eller få høre at de er så glad i deg, eller de kjøper masse greier til deg for at de skal bry seg på en måte, da. Det er litt de der småtingene som du bare setter deg ned og tenker sånn, shit, det var skikkelig godt gjort, liksom. Skjønner du hva jeg mener? Alle har noen som bryr seg om en. Lover deg. Har du alltid hatt langt og bustete hår? Jepp! Bortsett fra en gang når jeg var liten, så dro mamma med meg til frisøren, og jeg fikk bolleklipp. Kommer aldri til å tilgi deg for det, mamma. Det så ut som det hadde blitt satt en bolle på hodet mitt, og at den ble klippt rundt. Og jeg husker så sykt godt at jeg besøkte pappa helgen etter eller noe. Han bare, trodde jeg hadde en datter, ja. Jeg bare, fuck deg. Den der setningen har sette seg på hjernen min, og jeg tror jeg faktisk vi har nevnt i en video før også. Men jeg har alltid hatt bustete hår, fordi det er liksom den, jeg vet ikke, det er den looken jeg liker å gå for, og jeg synes at jeg ser mest, jeg vet ikke, jeg tror jeg har en sånn stil som heter shabby eller noe. Jeg tror jeg liker å se litt shabby ut. I den ene kebab-episoden på D-Way så var det en kommentar der, Nelly ser ut som en narkoman. Skål for det. Det gjør jeg kanskje. Her er en som lurer på når jeg startet å slite psykisk, og hva det var for noe. Altså, jeg har jo alltid, jeg tror jeg har hatt ADHD siden dag 1. For jeg husker veldig mange situasjoner fra jeg var yngre, hvor jeg gjorde veldig sånn crazy greier. Knuste tallerkener, heiv glass i vegger, stjal, jeg hadde et skikkelig temperament, og så videre og så videre. Og jeg knuste dører, drivhus, ja, jeg hadde fryktelig mye indre uro. Så jeg tror at jeg har hatt ADHD, altså jeg har hatt det så lenge jeg kan huske. Og det medførte seg jo en del andre greier, sånn at jeg husker at ADHD, det var det jeg ble testet for. Jeg tror kanskje 6. eller 7. klasse eller noe. Og så var det vel ikke før ut i, var det videre? Ja, nei, det var ungdomsskolen. Jeg husker ikke hvilken klasse det var, men jeg regner med at det var sikkert 10. klasse. Så skulle vi på en tur til Oslo, og så skulle vi besøke Edvard Munch-museet. Og så husker jeg det at jeg hadde så problemer med bussen på vei dit, at jeg satt bakerst med vennene mine, men jeg måtte alltid fly fram i bussen for å få frisk luft på meg. Fordi jeg fikk ikke tilbake av en eller annen merkelig grunn. Jeg husker ikke. Jeg husker i hvert fall at jeg alltid måtte fly frem da, for å få ordentlig luft og for å være mer sånn, ja, rolig da. Og så husker jeg at vi var på Edvard Munch-museet, det var veldig vanskelig å si. Og at jeg skulle inn på en do, men at doen var kjempeliten, at jeg plutselig freaket ut og ikke fikk opp låsen, og så ble jeg helt sånn panisk. Og så gikk det over, fordi det kom en lærer, og så gikk det over, tenkte ikke mer på det, men jeg husker at resten av turen, så var jeg så livredd for å svime av, og så holdt det på å skje. Jeg fikk panikkangst, og jeg måtte løpe ut for å ta meg frisk luft. Fordi jeg husker at jeg var livet, jeg gikk rundt og var livet for at jeg skulle få det, eller jeg kjente at jeg, å shit, jeg puster ikke godt nok, og det er tett luft her, og jeg må bare ut, jeg må bare ut, jeg må bare ut. Men jeg trodde at jeg bare var sliten eller noe, jeg husker ikke helt hva det var. Og så husker jeg at det var mange små episoder, spesielt på morgenen. I 10. klasse hadde vi hatt sånn morgenmøte, sånn 10 minutter på starten av dagen, hvor jeg spurte læreren min om å få lov å gå ut, fordi at jeg holdt på å svime, og hun sa alltid nei. Så til slutt så, jeg tror ikke jeg svimte av, men jeg bare ble skikkelig sånn der, sånn at jeg bare måtte løpe ut. Og jeg husker jeg fortalte det her. Jeg husker ikke hvem jeg fortalte det til, men jeg fikk hvertfall hjelp da, at det var et eller annet greier. Og så husker jeg at
Først så fikk jeg en sånn hjelpepleier eller noe på en sånn psykologhus eller hva faen. Hjelpesykepleier tror jeg var som snakket med meg først, og jeg bare sånn, deg vil jeg ikke snakke med, ha deg ut. Hun fortalte meg da at jeg hadde panikkangst. Jeg ble så sint, jeg trodde ikke på henne. Det der hadde jeg ikke det hele tatt, jeg var frisk. Og hun spurte om jeg ville begynne på piller, jeg bare ikke faen, det her vil jeg klare selv. Jeg kan ikke ha noen piller for noen ting, så da gikk jeg. Og så fikk jeg bytta til en psykiater, og han hadde en helt annen tone, husker jeg, og han var sånn, det har seg sånn at det er sosial angst og panikkangst som du har, men at det finnes masse greier man kan gjøre for å liksom dempe det, så etter hvert så gikk jeg på med medisinering, og så hadde jeg også et tilfelle hvor jeg ble diagnostisert med, eller nå husker jeg ikke hva det heter, det her var da men jeg var lærling i en barnehage. Fordi at da var jeg ikke med en venner i det hele tatt. Så var det bare jeg og mine kollegaer som jeg hang med. Og da husker jeg det at jeg ble veldig ensom. Mange av vennene mine hadde flyttet, flyttet etter videregående. Så jeg begynte å snakke med meg selv. Jeg begynte å snakke og late som at det var mennesker rundt meg. Og så fortalte jeg det her til psykiateren min. Og bare, ja, ok, det her er sånn og sånn og sånn og sånn. Så jeg fikk medisin for det også. Men så tenkte jeg at jeg har hørt så mange historier om mennesker som har fått feilmedisinert, eller blitt feilmedisinert, og som og tatt piller de ikke skal ta i det hele tatt, og blitt klingkokosbanana, så jeg tørte ikke gjøre det. Så det gikk bort, men kom litt sånn smått tilbake, og har fremdeles den dag i dag, av og til så har jeg kjent på det der, at jeg har fått følelsen at jeg må liksom prate med noen. Og etter det så har jeg ikke fått noen flere diagnoser, heller til tanke ut. Ja, min jekk og sånn da, men det har jeg jo funnet ut av selv. Så jeg sitter jeg jo her den dag i dag da, tar ikke medisiner, skal begynne å gå til psykologen da, så det er litt sånn spennende. Vil dere ha sånne for eksempel psykolog-vlogger? Altså ikke at jeg filmer meg selv hos psykologen, men at jeg heller filmer før og rett etterpå. Fordi det som er med meg er at jeg, hvis jeg skal til psykolog eller snakke med en psykolog, så må det være på en dag jeg gjør absolutt ingenting, fordi jeg blir så jævlig sliten rett etterpå. Så det kunne vært litt interessant å sette hvordan timene går og om jeg har fått noen øvelser, og så kan jeg begynne å dele det med dere, og ikke det har vært hyggelig. Beklager for om bildet ble litt annerledes nå, men nå måtte jeg slette noen filer, og så rørte jeg litt på kamera. Men ja, vi fortsetter! Hvor mange ganger har du hatt sex, og med hvor mange forskjellige folk? Tror seriøst enkelt, og det er ting jeg svarer på i en video. Jeg vet, det er grov altså, men enkelte ting holder jeg for meg selv da. Ok, nå må jeg faktisk fortelle dere en liten historie her. For her er det en som skriver. Hun dama fra Gol, som ramsa opp masse om deg for 3-4 uker siden. Kan du fortelle om hva og om det, og hva du tenkte? Ok, tingen var at jeg skulle kjøpe et par bukser fra en på Tice. Så jeg og Markus, vi dro til sentrum for å møte henne. Men før hun kommer, så kommer det bort en dame på mellom, ja, jeg tipper hun er sånn rundt 40 år, med sine to døtre på kanskje sånn rundt 20 eller noe sånt, de to. Veldig hyggelig, jeg kom bort og snakket og så videre, de to jentene, og så sier hun mammaen sånn til meg sånn, ok, nå vil jeg altså imponere deg, og så sier jeg sånn, ok, men hva hører du med det? Og så bare sånn, nei, du er fra Gol, pappaen din er fra der og der, du er oppvokst der og der, onkeren din heter sånn, pappa din heter sånn, kusina din heter sånn, du gikk i klasse med han, med henne, og jeg ble sånn, what? For det første så synes jeg ikke det var imponerende, jeg synes det var kjempeskummelt. Det er en av de verste opplevelsene jeg har hatt i hele mitt liv, men jeg turte jo ikke å si det til henne sånn, kan du stoppe liksom, men det var flere ganger jeg sa til henne, hvordan vet du dette? Og hun bare fortsatte, jeg bare, men hvordan vet du dette? Hun bare fortsatte og fortsatte og fortsatte og fortsatte, jeg så på Markus og bare, det her er det, hva, gå, det er jo skikkelig ekkelt, hvem gjør det sånn? Jeg sier sånn, hvem er, hallo, hvem, hvor har du fått tak i? Jeg bare, nei, hun var fra Gol da, tydeligvis, og sånn og sånn og sånn, og jeg bare sånn, ok, kult, men det er noe av det ekleste jeg opplevde i hele mitt liv. Ja, for jeg følte meg så angrepet, og så jeg vet at det var ikke noe vondt ment i det hele tatt. Og hun syntes sikkert at det var kjempegøy, og hun ville ha reaksjonen at jeg ble sånn, shit, kult, du vet dette. Men jeg følte ikke sånn i det hele tatt. Jeg synes det var, jeg følte meg skikkelig angrepet, og jeg ble så ukomfortabel, at det eneste jeg ville gjøre var å bare løpe vekk derfra, bare aldri se de menneskene igjen. Utrolig, altså døtrene hadde jo ikke noe med det å gjøre, men med hun dama, jeg synes det var veldig sånn, ikke gjør sånt mot mennesker du ikke kjenner, ikke gå opp i trynet dem, så fortell dem hele dems livshistorie. Nei, det synes jeg var
fryktelig ubehagelig, og det håper jeg aldri skjer igjen. Jeg er ikke sur på dere som var der. Jeg synes det virket som en hyggelig gjeng alle sammen, men jeg har så sterk sosialfobi, og at noen kommer opp sånn, det er så fryktelig ubehagelig at jeg har ikke ord engang. Så, over til noe litt mer positivt. Det er en som spør meg om hvordan det er å jobbe med D-Way, og det er... Det er så fantastisk, fordi jeg føler at jeg endelig får brukt hele meg selv. Og jeg har blitt spurt om denne muligheten fordi jeg er meg, og fordi at jeg har unike ting å tilby, og det synes jeg er så utrolig kult. Når jeg fikk høre at Discovery digget meg, det er sånn... Det var blitt vist en film av meg til toppeliten på Discovery som satt der med tommeren opp, liksom. Han som jeg har sett på TV flere ganger på TV Norge, som har vært med i masse serier, som er sjefen for hele TV Norge, han skal jeg spise middag med om et par dager, sammen med resten av programlederne. Det gir meg så utrolig mye. Det gir meg et unikt og fantastisk samhold med tre fantastisk kule andre programledere. Verdens beste sjef, som jeg vet at ikke jeg hadde fått til det her så bra, om jeg ikke hadde fått den støtten jeg får fra han. Dritkule folk bak kamera, og det er så utrolig kult. Alle bare er så snille med hverandre, og vi hjelper hverandre opp, og vi gir alltid komplimenter, og vi sitter og grubler sammen på å få det beste contentet, og folk digger det, og jeg elsker det. Det er så utrolig deilig å ha den følelsen på et så godt samhold, og det har ikke jeg hatt på evigheter. Jeg er vant til å jobbe for meg selv og styre det som jeg vil, mens her så må jeg på en måte tenke litt ut sånn og sånn, og jeg kan bruke han, og jeg kan bruke hun, og jeg kan sånn og sånn og sånn. Og det er så digg da. Jeg er så engasjert, og jeg er bare sånn, jeg håper at dette er noe som vi kan få forlenget kontrakten på, fordi det er fantastic. I love it. Det var det jeg hadde for i dag. Hvis det er noe mer dere lurer på, bare skriv meg på Instagram når jeg spør om det. Jeg kommer sikkert til å ha flere av disse spørrevideoene fremover til. Jeg synes det er hyggelig å dele litt mer om meg selv, fordi det er mye som skjer for tiden, og ting forandrer seg, og ja. Jeg er dritspennende, rett og slett. Unnskyld for at jeg ikke har vært i noe morsomt humør i dag, men jeg er veldig sliten, og jeg bruker fritiden min, som regel når jeg ikke er på D-Way, til å bare slappe av og hygge meg, og bare, jeg bruker så ekstremt mye energi på å lage en video, det er derfor jeg er litt sånn down akkurat nå. Nå i oktober, så blir det mye bedre. Jeg har en sending mindre i uka, og kan fokusere litt mer på YouTube. Det blir bra. Gleder meg til det, og kommer litt mer sånn tilbake. Beklager for at oppløsningen har vært helt revet i det siste. Lover å skjerpe meg. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei!